Hei, mitt navn er Per Torvaldsen. Jeg jobber på Høgskolen på Vestlandet. Høsten 2024 så skal jeg undervise i digitalteknikk i ELE 141, og jeg har tenkt å bruke Multisim gjennom hele undervisningen, så derfor har jeg da laget noen enkle små videoer som kan hjelpe deg å komme i gang med Multisim. Her er den første. Det første en må gjøre, det er å få hjelp av en venn til å installere Multisim på maskinen. Jeg fikk en kollega til å gjøre det for meg. Etterpå så kan en starte Multisim ved å bare skrive Multisim i dette søkefeltet du har på maskinen. Da kommer Multisim opp, og så er det bare å velge. Så åpner Multisim seg. Det første som slår en er at det her er mange knapper. Vi skal holde på med digitalt design, og da går vi opp på den knappen her, så hvor vi da får Place Miscellaneous Digital. Så får vi opp her en meny, hvor vi velger TTL, og så i dette tilfellet så bare velger vi en port, og så dette totallet betyr at han har 2 innganger. Så er det bare å trykke OK, så får du en sånn 2 port opp, så du kan plassere hvor du vil på dette her utlegget her. Og så kan du velge flere og flere. For å slutte velgeprosessen, så trykker du på Close-knappen. Sånn, så der har vi vår 2 port på skjemategningen. Vi må jo ha litt mer. Det er altså at vi må ha noen såkalte digitale kilder, og kilder det finner vi her oppe med det lille jordingstegnet. Så åpner denne menyen seg. Vi velger digitale kilder, og i dette tilfellet så velger vi interaktive digitale konstanter som ser sånn ut, og de kan enten være 0 eller 1. Og det kan du toggle mellom 0 og 1 ved å trykke på selve symbolet, eller bruke space-knappen. Sånn, så der har vi en sånn digital konstant, som vi kan variere ved å trykke på knappen. Vi trenger en til. Og der har vi altså 2 stykker, så da har vi en til hver inngang her. Så må vi forbinde denne digitale konstanten med inngangen, og også denne, så da tar vi bort på her, og så drar vi bort til der. Da har vi fått den på plass, og så gjør vi det samme med den andre. Og så må vi ha noe som viser resultatet på utgangen, og da trykker vi på Plasser indikator, og den velger vi også da en probe, og i dette tilfellet så har jeg valgt en rød probe, og denne her lyser når utsagnet som kommer ut her er 1, det vil si sant, og så er det ikke lys når det er usant. Da har vi fått den på, og så må den forbindes med den der. Der drar vi ned igjen og forbinder. Så, det neste vi skal gjøre, det er at vi skal kjøre dette her. Og da velger vi denne knappen her oppe, og så trykker vi, og så kjører vi. Og da ser vi at siden begge her er 1, så vil denne lyse rødt. For 1 og 1, det gir 1 ut her, så da lyser det rødt. Går jeg enten og trykker på denne her, eller bruker space-baren, så får jeg da 0 her, og da er den ene her, og en 0 her, og da får jeg ikke noe lys her. Og vi ser at den rønnknappen nå er nede, så nå går maskinen. Så kan vi trykke på stopp-knappen her,
og da stopper vi den kjøreprosessen. Så, nå føler jo du kanskje, eller i hvert fall føler jeg, at jeg har laget et kjempeflott design, og da må det saves, og da går jeg til file, og så trykker jeg på Save As, og så gir jeg det et navn. Jeg kaller det i dette tilfellet mitt første digitale design, og så trykker jeg på lagre-knappen, og da ser du at her har det endret seg sånn at det nå står mitt første digitale design. Så det bare å trykke Exit og gå ut av programmet hvis den ferdig med dagens økt. Ønsker du å gå inn igjen, så det samme prosedyren som i sted. Du skriver Multisim, du velger Multisim, og så du i gang. Og nå, hvis du har lyst til å fortsette på mitt første digitale design, så går du på File, og så går du her nede, og så Recent Designs, og da kommer det opp, og så bare velger du det, og så kommer det på plass. Og det var vel det jeg hadde tenkt å ta opp nå i første økt. Jeg håper du har hatt glede av det du har sett.